vokste opp. Den umiddelbare naturen utenfor var liksom også en del av mitt hjem. Med nydelige fjell som jeg var på fornavn med. Fra jeg var 17 år gammel til jeg var 24, så reiste jeg mye rundt i verden og turnerte. Hadde et veldig høyt tempo. Og visste ikke helt hvordan jeg skulle si nei til ting. Og så i slutt så ble jeg veldig usikker på hvem jeg var. Og hadde behov for å trekke meg litt bort. Og jeg bytta navn. Og begynte å jobbe på en søppelplass. Og skuffla jord. Jeg fikk gå i kjeledress igjen. Jeg vokste jo opp i kjeledress. Etter at jeg hadde vært borte fra musikken i ca. 5 år, så kom det masse låter igjen. Og såpass mange at jeg ikke kunne ignorere dem. Så da bestemte jeg meg for å prøve å finne tilbake til den stien. Det er veldig mye heim for meg i sangen Nordlys. Den låta tar meg tilbake nettopp dit. Til de veggene som jeg vokste opp med. Og samtidig så er jeg en person som har gått ganske langt og ganske lenge og har ganske slitne joggesko. Sånn som jeg synger om i den låta. Maria Solheim, Nordlyset. Så lyse som skinn.